Ja, vi taler om tro og det å leve i tro. Så sang vi sangen her nå nettopp. Våre hodehår han teller. Syns du det er lett å tro? At han har oversikten over dem alle? Det er ikke så godt å ta inn det. Det var en kollega av meg, vi var på møter sammen, så han hadde jo ikke så mye hår på hodet. Så han sa det var greit med meg, så med det på Einar, sa han. Men Guds ord skiner over. Sånn er det. Jeg har stanset for en salme i dag, salme 87. Og der får et veldig vitnesbyrd av de som lever sant og virkelig har liv i Gud. Og hør hva de vitner. Alle mine kilder er i deg. Og her er det også et tungtveiende ord, og det er alle, alle mine kilder er i deg. Jeg har intet utenfor deg. Alt er ja. Jeg leser da ifra det første verset der i Jesu navn. Av Koras barn. Vi kan stanse bare helt kort for det til å begynne med. Koras barn, du vet, Kora, det var de som satte seg opp imot Moses og Aaron, og som gikk til grunne der ute i ørkenen, under Guds dom. Men her har du altså deres barn, deres etterkommere. Så det er noe å tenke på. Av Koras barn, en salme, en sang. Den stad han har grunnfestet står på hellige fjell. Herren elsker Sions porter framfor alle Jakobs boliger. Herlige ting er sagt om deg, du Guds stad, Sela. Jeg nevner Rahab og Babel blant dem som kjenner meg. Se Filisterland og Tyrus, sammen med Etiopia. Denne er født der. Og om Sion skal det bli sagt, hver og en er født der. Og han, den høyeste, gjør det fast. Herren skal telle når folkene blir oppskrevet og si, denne er født der, Sela. Og de som synger og danser skal si, alle mine kilder er i deg. Ja, Herre, dette var dine ord. Hellig du oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Herren skal telle når folken blir oppskrevet og si, denne er født der, Sela. Her står vi altså overfor en som ikke tar feil. En som virkelig kjenner sine. Altså, er det noen han skal kjenne igjen som sine her? Akkurat som Adam, vet du, der han ser kvinnen blant alle jordens andre skapninger, så leser vi, så ga mennesket navn til alt fe, til himmelens fugler og de ville dyr. Men for seg selv fant mennesket ingen medhjelp som var hans like. Da lot Gud Herren en dyp søvn komme over mennesket, og mens han sov tok han et av hans ribben og fylte igjen med kjøtt. Og Gud Herren bygde av det ribben han hadde tatt av mannen en kvinne, og førte henne til mannen. Og hør hva Adam nå sier, når han møter denne skapningen. Da sa mannen, denne gang er det ben av mine ben og kjøtt av mitt kjøtt. Hun skal kalles manninne, for av mannen er hun tatt. Hun skal kalles manninne. På hebraisk heter visst mann ish, og kvinne heter isha, står det. Altså det er nærmest identisk, for av mannen er hun tatt. Altså det hører sammen altså. Nå kalles du kristen fordi du er av Kristus. Født av ham, født av Gud, født av hans ånd. Derfor kjenner han det altså igjen som sin. Det er et veldig bilde det der på Adam og Eva, på det som skjer der. At Adam kjenner noe, nå kjenner han igjen sitt eget altså, igjen. Som han også sier her om dem som han tar ut av folkene, denne er født der, sier han. Han er født i Sion. Og som Adam sa, denne gang er det ben av mine ben og kjøtt av mitt kjøtt. Han kjente det igjen som sitt eget altså. Velsigna ting, ikke sant?
Han kjenner deg. Hør du det? Du som har tatt din tilflukt til Jesus. Du som ikke vet av noe annet til frelse enn han. Han kjenner deg igjen som sitt eget. Han kjenner sitt eget igjen i deg. Hvor tenker jeg det? Men jeg ser jo bare synd og elendighet og grums av alle slag. Han kjenner deg igjen som sitt eget. Han har lagt noe inn der som han kjenner igjen. Han har født et nytt menneske. Det kan du lite på, for det sier altså Guds ord. Så ta det til deg, sug det inn, som vi sier. Vi leser i Romerne 8, vers 9. Men om noen ikke har Kristi ånd, da hører han ikke Kristus til. Han kjenner altså ikke igjen som sitt eget, da. Det hjelper ikke hva du gjør eller finner på å kalle deg. Du kan gjøre alt det de kristne gjør. Du kan bli svært så religiøs og åndelig. Arbeide deg fram til det. Og noen er jo flinkere til dette her enn andre, vet du. Kanskje den onde eller ditt eget følelsesliv og syke gir deg noen særlige opplevelser som liksom skal vise at du er på rett vei. Ja, godt innenfor. Men du kan ikke skape deg selv på ny, vet du. Det er helt umulig. Det er en erkjennelse som etter hvert sitter i bånden av en troende sjel. Jeg kan ikke skape noe som kan stå for Gud. Det er umulig. Det må være av ham. Alt sammen. Det var en som snakket om å være ribba her i går. Ja, sannelig. Vi er ribba. Vi har ingenting. Vi kan stå for Gud med. Og jo snarere vi blir avkledd denne tanken også, at vi har noe, desto bedre er det for oss. Det er ikke rart at verden ser på dette her som noe veldig negativt og mørkt, men den som lever med Herren og har fått gå igjennom denne trange porten, han er, som vi var inne på her tidligere, i et fritt rom. Kan ikke bli friere. Der er salig å leve. Men det er den smale veien, den trange porten, som er avbrennet, vet du. Vi ikke får med oss noe av vårt eget inn der. Det må vi legge igjen på utsida, eller det må avlegges. Det var det Kristus gjorde på sitt kors. Du kan ikke gjenføde deg selv ved gjerninger og øvelser. Så du kan ikke bli av Kristus, bli av Gud ved noe som helst du måtte finne på å foreta deg. Du må fødes i Sion. Hva er det som særpreger disse som tas ut? Hva er det spesielle kjennetegn på dem som han kjenner som sine? Han ser jo med det samme, og han er jo alltid disse han er. Vi har aldri vært skilt fra ham fra den dag og time de fikk del i frelsen. Men skjult med Kristus i Gud, står det. Hele veien skjult med Kristus i Gud. Dette er ikke noe du og jeg faller ut og inn av, vet du. Det er jo de som faktisk går og utholder det frem, liksom når du har falt i en synd, eller så er du liksom skilt fra Gud inntil dette blir gjort opp igjen. Nei. Du er alltid Kristus. Hvis du skal komme bort ifra Kristus, så må du gå bort. Så må du vende deg ryggen. Og si takk for deg. Han svikter ikke. Jeg er spesielt glad i dette ordet som har brukt i bibeloversettelsene før, som stod ingenlunde. Et velsignet ord i den sammenheng. Jeg vil ingenlunde forlate deg. Ingenlunde, altså ikke under noen omstendighet. Ser du? Det er Herren. Men så fikk jeg noe uhyggelig med oss i dette fallet som skjedde en gang. En som vi kan kalle en nei-vilje. Vi kan vende han ryggen og gå etter noe annet. Det kan vi gjøre. Men det gjør du vel ikke? Du som har smakt at æren er god. Nei. Hvor vil du en? Når noen andre skal gi deg dette? Finnes ikke. Nei. Bare en. Men er det noe tegn vi kan se? Ja, vi kan si det. Det er hva vi kan kalle vår ånds vitnesbyrd om at vi er Guds barn. Det er et ord i denne teksten som avgjør det hele
alle. Hør hva de vitner, disse som er født i Sion igjen, det vil si de som er av Gud. Alle mine kilder er i deg. Her er altså ikke tale om mange eller de fleste, men alle, absolutt alle. Alt jeg har er av Gud. Altså det er en erkjennelse dette her altså. Ikke snakk om hva du føler nå, hva du opplever og alt det, men det er en erkjennelse altså, som Gud har gitt deg. Og du er klar over det at jeg har ingenting utover det Gud har gitt meg. Det han har skapt, det han har gjort. Hør hva apostlene forkynner, først Paulus. Men det sier, brødre, kjøtt og blod kan ikke arve Guds rike. Heller ikke skal forgjengelighet arve uforgjengelighet. Alt som er av oss er altså utelukket. Og så Jakob. Etter sin vilje har han født oss ved sannhets ord. Altså ved et ord som han har talt til oss. Tenk å si til disiplene, de var ikke så veldig klare over hvor de sto han selv, og det var ikke rart med det, men han sier til dem, Jesus, det er alt regnet. Hvorfor det? Det var ingenting hos dem som tyder på det, vet du. Tvert imot. Det er det, sier han, på grunn av det ord som jeg har talt til dere. Jeg er ikke så klar over egen tilstand alltid i. Nei. Men Herren kjenner deg. Han har talt sitt ord til deg. Han vet, du er så avhengig av det, ikke sant? La meg få høre om Jesus. La meg få høre om Jesus. Vi synger det igjen og igjen, ikke sant? Det er der du lever, forhåpentligvis. Etter sin vilje har han født oss ved sannhets ord, for at vi skal være en førstegrød av hans skapninger. Du ser alt av ham, ikke sant? Og dette sannhets ord som Herren føder en synder på ny ved, det omtaler Paulus i Efeser 1:13, vi var inne på det her tidligere en kveld. I ham, altså i Jesus, har også dere da dere fikk høre sannhetens ord. Det er jo det vi ble født med, sier Jakob. Da er det viktig å vite hva dette sannhetens ord er for noe da, ikke sant? Hør nå. Fikk høre sannhetens ord, evangeliet om deres frelse. Det er altså sannhetens ord, sier skriften. Kan man tenke deg det? Hvor fast dette står? Dette er sannhetens ord, evangeliet om din frelse. Din frelse. I ham har også dere, da dere kom til troen, fått i innsa den hellige ånd, som var lovt. Må ikke la disse folk komme og si til deg at ja, du tror på Jesus, men du må ha åndens fylde i tillegg, liksom. Nå må du få ånden også. Makan. Her står det jo rett ut. Da dere kom til troen, fikk dere den hellige ånd. Ellers hadde du aldri kommet til tro. Ingen skal komme til tro uten den hellige ånd. Og jeg som brukte dette argumentet for meg når jeg var barnedåp, og dette er jo et barn, kan du ikke tro, så. Det var jo helt umulig. Ja, kan du? Jeg kan ikke tro jeg heller, jeg må få det jeg akkurat som et barn. Men nok om det, vi kom helt inntil dette, at man da smalt det med det siste argumentet, at jeg må jo ha en hellig ånd for å komme til tro. Det kan jo ikke et barn ha. Har du sett hva som står om døperen Johannes? Han hadde den hellige ånd fra mors liv, da. Ja. Så han enda til som et foster sprang av fryd, da Jesus kom i nærheten. Ser du? Vi tror liksom vi har greie på det. Og disse er det som gjerne roper om vår, alt er mulig for Gud, ingenting er umulig for Gud, sier de også. Det er så svært alt sammen. Men det er også umulig for Gud da, å legge en hellig ånd i et barn. Jeg vil spørre deg, er du redd for å tro evangeliet så enkelt og like til å bli forkynt i Guds ord? Det er mange som er det. Må det noe mer til liksom? Synes du det blir alt for lett kanskje?
Det var liksom mer kjøtt på det. For å si det på den måten, bli litt mer religiøst. Og så syrer det Naman, vet du, denne krigsherren. Hans tanker om hvordan den jødiske profeten skulle helbrede ham fra spedalskhet, og leste han det. Han gjorde seg sine tanker om det, Naman, hvordan dette her skulle gå til, liksom. Og så, jeg tenkte, sier han, det er nettopp slik at vi tenker og blander der med vårt eget inn i det, ikke sant? Gjorde han også. Jeg tenkte at han ville komme ut til meg, stå frem og påkalle Herren sin Guds navn, og føre hånden frem og tilbake over det syke stedet, og ta bort spedalskheten. Var dette han var vant til fra sitt hedenske Syria? At disse trollmennene og alt dette her stod frem på den måten der, gjorde store fakter ut av det, ikke sant? Så tenkte han at denne jødiske profeten skulle gjøre det også. Litt slik religiøs ferniss, ikke sant? Det kan vi forstå. Men å gå og dukke seg 7 ganger i Jordan, uten at profeten kom ut en gang, nei, vet du hva? Det var sint. Vi kan se det i dag også i slike særlige åndelige miljøer, hvordan de legger hendene på et menneske og begynner å rope gjerne i tunger, og løfter hender, og det er ikke måte på, liksom. Du har vært borte i det selv flere ganger, som bråk at du skulle tro tapeten tatt av eggens mensa. Liksom, som om Herren var tunghørt, eller måtte vekkes opp. Og vi roper høyt nok, så vil han vel handle da. Ja. Tenk om sønnen min skulle komme til meg, falle på kne og begynne å rope med inderlig røst. Kan du låne meg 100 kroner? Jeg ville tro at det hadde rablet for den, ikke sant? Det var ikke sant. Hvordan har du tatt det? Nei, han ville jo ganske enkelt kommet og lagt frem saken. Jeg kniper, kan du låne meg? Det er sånn du kan tale med Herren, vet du. Det er vel ikke å rope og styre og gjøre det spesielt åndelig og religiøst og alt det der. Han blir ikke imponert av det. I noen forsamlinger må du smile. Så en sa du nesten gå på smilekurs, sånn som disse flyvertinnene gjør. Du skal smile hele tiden og vise at du er kristen, for du smiler hele tiden og er så glad. Og så har du andre forsamlinger, du skal liksom ha hjelpen helt ned på brystet. Vise hvor sorgtung du er, for du er en synder. Gud lar seg ikke imponere av begge av noe av det. For han er sannhet, og han vil ha sannhet i hjertet sin lyste stund. Han vil at du skal komme akkurat sånn som du er. For han vet hvordan du er. Det er ikke noe som er skjult for ham. Jeg sier ikke dette for å harselere med noen også, men det er viktig at vi får et riktig bilde av Herre og Gud, ikke sant? Kan det bli noe mer viktig i livet ditt enn det? At du ser Herren som han virkelig er. Og får forholde deg til ham som den han er. Uten å trenge å forestille deg på noen måte. Det er så godt å få lov til å leve. Der har vært i begge leire. Der er ikke godt å leve. Det kom en av disse her til meg på Torvik, Ragnhild skulle opptre der, hadde nesten sagt, og synge og vittne og sånn. Og så hadde jeg en veldig dårlig dag. Jeg husker ikke hva det var for, og det er jo uvesenlig også da. Men jeg hadde en veldig dårlig dag i alle fall. Og så sier han, må smile, sa han. Vise folk at du er kristen. Så sier jeg at jeg tror han er den samme uansett seg, hvordan jeg har det. Og da ble han helt rar i ansiktet, ikke sant? Hadde ikke tenkt den enkle tanken. Herren er den samme, skjønner du? Som vi hørte her tidligere, ikke skiftende skygge av. Han er den samme imot deg uansett. Det du måtte skylde ham, det har han fått. Er du klar over det? Jesus betalte. Gjeld av din. Du ser han i Filemon. Vi gjerne leser det lille brevet der, den slaven som rømte fra sin herre, som kom til Paulus og ble en kristen. Sender Paulus han tilbake når du tar imot ham som en bror, sier han Filemon. Han er frelst, han er Guds barn. Og så sier han dette her også, hvis han skylder deg noe så skal jeg betale når jeg kommer. Herren har betalt for deg, helt fra ham.
Han som apostelen går villig og uten bebreidelse. Han som ifølge apostelen, gir villig og uten bebreidelse til den som kommer til ham, til og med av sin visdom. Mangler du visdom, sier apostelen, så gå til Herren og be om det, for han gir deg det uten bebreidelse, villig. Og uten bebreidelse kan du tro det. Du har Guds ord på det i alle fall, så får du komme på det da, om du ikke synes du har tro. Så får du visdom. Det er noe annet enn det å være klok, det vet du, faktisk. Det er å se sant på ting, se gjennom ting. Se det som er bakenfor. Skjønne situasjonen. For denne visdommen, den er av Gud. Jeg spør igjen, er du redd for å tro evangeliet så enkelt og like til det blir forkynt i Guds ord? Da hør hva som står i denne salmen. Herren elsker Sions porter fremfor alle Jakobs boliger. Herren elsker evangeliet. Skal være klar over. Når du får ta imot evangeliet, se hva det inneholder, og begynner å prise Gud for det, ja, da er du ett med Herren. Han elsker deg han også. Han elsker det som sønnen har gjort for deg. Herren elsker evangeliet, Herren elsker hva sønnen har gjort for deg, Herren elsker sin egen gjerning. Ja, skulle han virkelig ikke elske sin egen gjerning? Skulle han ikke være fornøyd med den? Altså evangeliet, altså det som er gjort for meg, det som Jesus har gjort for meg, det er Guds egen gjerning. Jeg kan bare si takk. Vi er jo gjerne sånn, jeg skal ikke gå inn på det, for det er mye sånn strid om det, vet du, men det er sånn, om vi ikke kan gjøre noe annet, kan vi i hvert fall si ja. Tror du du skal stå for himmelens trone i dag og si at jeg er her fordi jeg sa ja? Nei, du er det fordi Jesus kjøpte deg til Gud med sitt blod, mens du enda var en ugudelig synder. Da evangeliet går for mitt hjerte, så jeg noe som var alldeles ferdig. Jeg trengte ikke legge en flis til det, selvfølgelig. Hva kunne jeg gjøre da? Hva betydde mitt ja? Jeg svarer ja den ene dagen og nei den andre, ikke sant? Det er ikke bedre fatt. Hva kunne jeg gjøre? Jeg kunne bare si takk Gud. Det er jo ferdig. Ikke da jeg så det, men det er 2000 år tilbake i tiden. Var det noe som var ferdig for meg? Fullbrakt. Fullstendig. Og så går jeg lenger tilbake og så sier at dette var besluttet i Guds evige råd, at han skulle kjøpe meg til Gud med sitt blod. Hva del har jeg i dette? Alle mine kilder er i deg. Hele min frelse er av Gud alene. Det gjelder deg også. Kanskje du sitter her og lurer på om du er en kristen? Vi kan i hvert fall si deg hva du ikke behøver å lure på, eller at Jesus har kjøpt deg med sitt blod. For det gjelder alle mennesker. Hva er så disse Sions porter til slutt nå? Det taler av skriften klart om, ikke sant? Det er faktisk hans blod. Det er hans liv, det er hans død, det er hans lovoppfyllelse, det er hans soning, det er hans frelsesverk i en sum, altså, det er Jesus. Han nevnte veldig ofte denne sangen ifra Ragnar Brente, hun var nede fra Sannidal i Kragerø, hun lagde mange fine sanger, hun skrev mange fine sanger, og det er en strofe som alltid følger med, han er en av de sangene. Takk, Jesus. Du levde livet til Guds ære, og dette livet, får jeg regne med som mitt. Han levde det for meg. Har du ikke hørt Jesus si det? Jeg kommer for å oppfylle loven. For hvem da? For seg selv? Nei, for deg, som ikke kan oppfylle den.
Du har en oppfylt lov i ham. Jeg satt og hørte disse to, hun og en venninne, disse to gamle damene på en forening, satt borti der og pratet sammen. Hun kunne unngå å høre hva de snakket om. Så sier hun en at jeg hadde jo sett det at Jesus var død for mine synder på korsets tre, og du hvor stort det ble for meg. Men jeg hadde ikke sett at han også levde livet for meg. Altså alt ved Jesus, skjønner du, helt ifra unnfangelsen til han går ut av denne verden, det er altså et frelsesverk for deg. Det er det du og jeg skal få regne med. Og så er jeg så snar, og så vender liksom blikket derifra, og så plutselig ser jeg på inn i mitt eget bryst igjen. Igjen og igjen. Det er å være en synder, skjønner du. Da trenger du ikke gå ut i disse fæle forholdene for å finne syndere, og tenke at jeg er ikke som dem i alle fall. Nei, det er nok dette her som du bærer på. Og så må du høre det igjen. Herren elsker, sier oss borte. Elsker, tenkte jeg. Gud elsker deg. Og så skulle du være redd for å elske det samme. Hør hva Jesus selv sier, for Faderen selv elsker dere fordi dere har elsket meg og trodd at jeg er utgått fra Gud. Ser du? Det er disse Faderen elsker, de som elsker hans frelsesverk, de som elsker Jesus. Og da kan jeg lett komme inn i dette at jeg elsker deg, liksom hvor stor er min kjærlighet når den er høgst elendig, som hun sier i Nina Sandell, ennå. I alle fall en ting vet jeg. Jeg kan ikke være uten Jesus. Kan du? Har du tenkt at det er himmelen uten ved ham? Nei, det har du sikkert ikke. Du tar din tilflukt etter frelsesverket, ikke sant? Du vet jo at det gamle mennesket i deg, det elsker ikke Jesus. Det elsker de ting som er av denne verden, og som kan tilfredsstille kjødets lyst, som det heter. Det er helt klart. Men jo mer du får se inn i evangeliet om Guds nåde i Jesus Kristus, nettopp for en sådan synder altså. Ikke når du har bedret deg litt, og elsker Jesus litt mer, liksom. Men nettopp som du er, jo mer blir Jesus stor og umistelig for deg, ikke sant? Men, og dette er særdeles viktig, om du ikke kan finne noe rett verken i dine følelser eller ved noe annet ved deg, så skal du altså vite ut fra ordets vitnesbyrd at Faderen elsker Jesu gjerning for deg. Og det er på det grunnlag du skal stå i himmelen en dag og være en frelssjel. At Faderen tok imot det som Jesus gjorde for deg. Beviset, som apostelen sier, det er at Jesus oppsto fra de døde. Det var fullkomment det han gjorde. Gud tok imot det. Og det var for deg. Det er det du skal til himmelen på. Jeg har sagt det før, og sier det gjerne igjen, og skulle ikke tro det er nødvendig å si sånt i en luthersk forsamling, men det er det jo. Jeg trenger å høre det igjen og igjen jeg også, for det glipper så fort. Peter sier jo enda til, jeg påminner dere, sier han om dette, selv om dere allerede vet jo er grunnfestet i det, sier han. Likevel så ser han nødvendigheten av å påminne dem, altså. Da har han skjønt hvor snart dette her glipper, altså. For vi har en gammel menneske også, som vil sin egen vei, og det er ikke Herrens vei. Det er vår egen, hele veien. Så får du altså uansett hvordan du har og ikke har det, ta din tilflukt til det som Jesus har gjort. Herren elsker Sions porter. Den stad han har grunnfestet står på de hellige fjell. Altså din frelse er altså ikke noe som smuldrer bort, min venn, den står på de hellige fjell. På klippegrunn, den står fast til evig tid. Så vil jeg si det såpass at du går med frimodighet, går ut herfra i dag og priser Gud. Rope ditt halleluja ifra hjertet, for han lyver ikke, vet du.
Du bedrar jo ingen. Tenkte du at en dag, du som har blitt tatt din tilflukt, at du en dag skulle stå på tronen og si at du gjorde jo ikke det du lovte meg? Nei. Gud er sannere, tvers igjennom, hemmelig. Alt han har lovt deg, det skal du få. Ja, du har allerede fått det i ham som har gått inn i helligdommen i ditt sted. Ja, Herre Jesus, vi kan ikke takke og prise deg nok for det evangelium vi har fått høre. Det er frelst forskjell, og det er nok til å frelse hele denne falne og syndige verden. Vi takker og priser deg for det. Vi trenger ikke noe mer enn dette blodet som renser fra synd.